President, når jeg snakker om OPS og bompenger, jeg synes det er en meget god sammenligning, for når vi bygger veier i Norge, så bygger vi for bompenger i stor utstrekning, og da låner vi først pengene, eller vi bygger først, låner pengene, og så nedbetaler vi en bompenger etterpå. Det er å lånefinansiere eller kjøpe på kredit. Jeg skal ta en annen vinkling, fordi at denne samlingsproposisjonen 97, den bringer mange saker inn i Stortinget under en paraply. Felles for alle sakene er at de setter i gang viktige prosjekter som skal i hovedsak konsentrere meg, og jeg skal i hovedsak konsentrere meg om jernbaneprosjektene. Med befolkningsvekst rundt de største byene på 1,5 til 2%, er det forventet behov for mer enn fordobling av kollektivtransporten. Jernbanen har en viktig rolle som ryggraden i dette systemet. Hovedutfordringen blir å skaffe til veier nødvendig kapasitet, både skinnekapasitet og togmateriell. Jeg har i en tidligere sak understreket en utfordring en ny grunnrutemodell gir i forhold til sporkapasitet. Det er derfor viktig å følge opp planlagt økning i nettopp dette. Oslo og Akershus utgjør selve nav i togtransporten. Over 60% av NSBs kunder reiser i Oslo og Akershus. Det er også viktig at mesteparten av landbasert transport av gods går til eller gjennom regionen. Per i dag er det et stort behov for å fullføre byggingen av Follobanen og finne en fornuftig utvidelse av kapasiteten gjennom Oslo. Jeg er glad for at vi i dag kan fastsette kostnadsrammene for togtunnelen mellom Oslo og Ski. Dette prosjektet øker kapasiteten gjennom Sørkorridoren og knytter Østfoldbyen nærmere Oslo. Det forventes at antall kunder vil øke med 11 000 per dag. I tillegg er det første steg mot en forbedret forbindelse mot Göteborg og kontinentet. Sett i lys av ønsket om å få mer gods fra vei til bane, har Sørkorridoren det største potensialet for å få til dette. President, bygging av Follobanen er tidkrevende og komplisert. Det har vært mange innspill og forslag til om alternative løsninger og lure ideer. Jeg er av den oppfatningen at planleggingen i Norge det er som et stigespill. Hvis man trår feil, så kan man rusje ned til begynnelsen, til start. Og det er derfor viktig når vi nå har gått igjennom hele prosessen med planleggingen av Follobanen, og til og med er ferdig med KS2, da er det på tide å sette spaden i jorda og begynne. Jeg er derfor glad for at en enstemmig komité fremmer et verbalforslag som gir et klart signal til departementet om å holde seg til den planen som er lagt, og bygge den. Arbeidet med eksterne kvalitetssikring av dette prosjektet ble avsluttet i april 2014. Tilrådning fra kvalitetssikrer er en kostnadsramme omregnet til 2014-kroner på 26,3 milliarder kroner og en styringsramme på 24,4 milliarder. Det er enighet mellom Jernbaneverket og eksterne kvalitetssikrere om dette. Det er også viktig at proposisjonen på bringer med seg en del andre jernbaneprosjekter som er viktig. Og mye går på godsterminaler, og jeg er veldig glad for den prosessen som har vært nå i våres med at statsråden og regjeringen har avklart veldig mange av de konfliktene og valgene som har ligget på valg av lokalisering av godsterminaler, og at man etter hvert får det mønster på plass. Og så vet vi at det er et stort behov for å gjøre noe med Alnabru. Det med deg spørsmålet her er om Follobanen skulle ha både gods og skulle ha avgreining i banen. Stortinget har ikke tatt stilling til, eller har vel tvert imot sagt at de ikke har noen sans for høyhastighetsbane på det nåværende tidspunkt. Poenget er at hvis vi planlegger alle nye jernbanespor for 250 km i timen, skal vi kunne utnytte det i et fornuftig opplegg, så kan vi ikke blande trafikk mellom langsomgående og hurtiggående tog. Og for oss tror jeg 250 km i timen egentlig er et hurtigtog, i hvert fall et tog med høy hastighet. President, selv om jeg er opptatt av jernbane, så har jeg også en visst hjerte for vei. Toget er en viktig transportør av reisene, men veien og bussen har en enda større sak. Og i denne proposisjonen så ligger en annen sak som vi er opptatt av i Akershus, og det er E16 fra Sandvika til Vøyen. Det at man nok faktisk klarer å starte opp den et halvt år og få gjennomført viktige investeringer allerede i 2014, det er for oss i Akershus en gladsak.